Dere tre skal gi næringsministeren de viktigste, eller det viktigste punktet som viktig at man dyrker videre, og det dere mest redd for. Så kan dere fortelle henne det her, og så kan hun få lov å kommentere det etterpå. Så da begynner jeg motsatt vei her i panelet, så kan du komme først, Remi Eriksen. Vær så god. Ikke denne her nå? Ja. Den fin? Den, ok. Ja. Ja, altså, jeg mener jo at Norge i en unik posisjon og veldig godt rustet til å bygge det mest moderne og miljøvennlige infrastrukturen for nærskipsfart. Vi har gass, vi har teknologi, vi har redere som villige til å satse. Vi har en av verdens største olje- og gasselskaper, og vi har hydrokraft som produserer strøm. Så hvordan vil du se på den muligheten fremover? Ja, det var en utfordring. Da var det deg, Hege Solbakken. Ja, altså det handler om kompetanse og innovasjon, og da må en ta vare på den kompetansen som en har bygd opp og videreutviklet den. Det handler om nettolønn, det handler om midler til innovasjon, og jeg ser og vi skal også ha frem en ny krybba for utvikling av ny teknologi, Ocean Space Center i Trondheim. Ja, Sturle Henriksen, vær så god. Ja, takk for det. Det er jo kompetanse som er det som har gjort oss til den store skipsfartsnasjonen som vi er. Vi sier av og til at maritim kompetanse er en av de viktigste fornybare ressurser vi har, så det går inn i den. Så det går på FoU-siden, utviklingen av det. Men det går også på det som gjelder det arbeidet som regjeringen har sagt at de skal sette i gang med et utvalg for å se på fartsområdebegrensningen for NIS og for refusjonsordningen for norske sjøfolk. Dette er viktig, det henger sammen, og her ser vi frem til en god dialog med regjeringen på det. Ja. Monica Mæland, det noe du har merket deg blant innlederne? Ja, jeg har merket meg at jeg skal til Møre, det gleder jeg meg til, så det med på Hege. Og jeg føler vel egentlig at jeg har svart bekreftende i innledningen min på dette med kompetanse, teknologiutvikling og viktigheten av det i generasjonsperspektivet hvis vi skal greie å være verdensledende også inn i fremtiden. Og så er jeg helt sikker på at dere skal hjelpe meg med å detaljere det, og ja, det er disse ørene jeg skal bruke mer enn den munnen. Takk skal du ha. Skal vi se, da var det et spørsmål der borte. Kan du presentere deg og snakke høyt og tydelig? Ja, mitt navn Hans Magnus Borge. Jeg pensjonert bunkersmegler. For de som ikke vet det, så bunker altså felsbetegn for drivstoffer på skip. Og da, i den forbindelse, så har jeg et spørsmål til næringsministeren, som kanskje ikke kan svare på helt spesifikt akkurat nå, men om en stund kanskje. Og det hva vil myndigheten konkret gjøre for at man skal ha miljøvennlig drivstoff? Det gjøres et kolossalt arbeid i næringen, pådrevet da litt av miljøvernorganisasjoner og IMO. Men vi har egentlig sett veldig lite fra den norske regjeringen på akkurat det. Og det har vært, når det gjelder LNG, så jo Norge faktisk et av de land, det eneste landet i verden som har en infrastruktur på bunkring av LNG. I små skala, ikke nok, men det er det. Batteri, sånn, litt sånn historisk, det har vi holdt på med ganske lenge. Den BEF-en i Bergen har gått over der siden tidlig på 1900-tallet. Så det egentlig ikke noe nytt. Og så vil jeg bare minne dere på at 2% av verdens energiforbruk går med til å transportere 90% av verdens last. Så allerede på det så ligger skipsfarten veldig langt fremme. Så har jeg et punkt til, og det gjelder forutsigbarhet. En næring med, spesielt når vi blir så spesialisert som vi er, skipene er bygget for et spesielt formål. Båt lever i 30, en rorobåt kan leve faktisk enda lenger. Og da, hva vil regjeringen sørge for at disse betingelsene forblir der også ved en ny regjering? Det tror jeg kanskje en enda større utfordring. Takk. Ja, da var det altså to spørsmål egentlig. Det ene dreier seg om hva regjeringen konkret vil gjøre for å fremme enda mer, vil jeg si, siden du var inne på at allerede er veldig miljøvennlig en del av det, men at det kan bli mye mer også, hva vil man konkret gjøre med det? Og det andre er fremtidige rammebetingelser, at de også vil være stabile, for det er noe som de andre har vært inne på her allerede, med hvor viktig det er for næringen. Så
Dere kan jo velge å kommentere, men kanskje du, Monica Melland, først? Ja, bare si at jeg selvsagt ikke beredt å fortelle deg de 5, 10, 15 tiltakene vi skal gjøre. Det jeg veldig glad for jo at dette med miljøvennlig drivstoff spesifikt nevnt i regjeringsplattformen, slik at det en go for å jobbe videre med dette. Og da igjen, da mottas alle innspill med tak. Det skal vi lytte nøye på. Og så skjønner jeg godt hva du sier om forutsigbarhet, og det var noe av det første jeg startet med. Det var det å sikre forutsigbare rammebetingelser. Det viktig for oss. Og der ligger en forsvarlig økonomisk politikk i bunn. Og så nevnte en rekke tiltak. Sånn at vi skal spille på lag. Vi har det samme målet. Og jeg helt sikker på at ingen her har noe å frykte når det gjelder regjeringens økonomiske politikk, når det gjelder rammebetingelser for næringslivet. Men så vi jo en del av verden, og det det ingen av oss kan spå så veldig mye om. Er det noen andre i panelet som ønsker å kommentere? Remi Eriksen? Ja, bare en kommentar til det. Det ble nevnt at vi ligger langt fremme når det gjelder utslipp til luft. Altså, det vil si at vi har relativt lite utslipp, og det riktig hvis du sammenligner med andre industrier, men det som problemet at det har vært veldig liten forbedring i forhold til andre industrier. Så andre industrier har startet fra en verre punkt, men har vært bedre til å forbedre seg. Og her så tror jeg det også ligger et forbedringspotensial også på den maritime industrien. Ja. Sturle Henriksen, hadde du noe viktig kommentar? Ja, bare to små kommentar. Ja, det riktig det som Remi sier for så vidt, men likevel sånn at det en kraftig forbedring. Ser du på transport av en container fra Asia til Europa, så energiforbruket ved det en tiendel av hva det var for 30 år siden. Moderne offshore-fartøyer som leveres nå, de har et utslipp av CO2, NOx, SOx, som ligger på om lag halvparten av hva de hadde bare for 5 år siden. Så det en rivende utvikling der. Når det gjelder rammebetingelsene, så var det en viktig avklaring i EU. Vi jo bundet i politikken vår av det som skjer i EU. De hadde en 7-års revisjon av rammeverket for maritim politikk, og de videreføres i prinsippet uendret, og det betyr at det rom for å videreføre en norsk politikk som så aktiv og så ambisiøs som det regjeringen legger opp til, og det vi glad for. Ja, Hege Solbakken. Altså, mye har vært sagt, men jeg tenker det utrolig viktig å ta vare på drivende for innovasjon, for det kun der vi klarer å beholde forspranget, og spesielt innenfor det grønne området, så det mye å vinne. Industrien kan ikke, næringen kan ikke ta det ansvar alene. Men det klart, samspillet mellom næringen, myndigheter og forskning, utrolig viktig. Og den drivkraften der, den må gjødseles. Takk skal dere ha. Da det flere spørsmål i salen foran her som jeg slipper til i tur og orden. Men hvis det noen bak som ønsker å stille spørsmål, så det fint om dere kommer litt frem og gir meg en liten beskjed, så jeg oppdager at det... Ja, takk skal dere ha. Da var det en allerede. Skal vi se. Da var det deg. Mitt navn Pia Farstad von Hall, og jeg jobber i KS Bedrift Havn med havne. Du, Sturle, var så vidt inne på det rett med sjøtransport. Det jo ønskelig å få opp sjøtransporten og flytte godstransport fra vei til sjø, ikke sant? Men det krever jo at man villig til å ta i bruk noen virkemidler. Blant annet avgiftsregimet det behov å reformere. Og det vilje til å både se på antall avgifter, som jo mye høyere for sjøtransporten enn andre transportformer, og nivået på avgiftene? Ja, det var dreier seg om havn og ønske om å ta gods fra vei til sjø og ulike avgiftsregimer for det, og hva man eventuelt kan gjøre for å få den utviklingen til å gå enda bedre. Det noen i panelet som... Ja, Monica Melland? Ja, jeg kan bare bekrefte, Pia, at i erklæringen står helt tydelig at vi skal se på avgiftsregimen, og så skal jeg ikke igjen svare på hvordan det skal gjøres. Det jeg helt sikker på at også Finansdepartementet vil ha sterke meninger om. Men jeg skal nå være næringens tillitsvalgte inn i regjeringens budsjettkonferanse, da, så godt jeg kan. Ja, Sturle Henriksen? Ja, og her vil jo regjeringens gjennomføringskraft bli satt på prøve, og vi ser frem til dette, fordi man har altså i 10 år etter 10 år så har man snakket om behov for å overføre last fra land til sjø, og i 10 år etter 10 år så har transportpolitikken bokstavlig talt gått feil vei. Vi har en av verdens lengste kystlinjer. Vi har sjøveien, riksveien, den ligger der, som vi pleier å si, ferdig brøytet og saltet. Et skip i nærskipsfart kan altså løfte
150-200 trailer rett av veien. Og vi fikk nå nylig, for et par uker siden, dette skipet TG, som har tuslet og gått i 29 år mellom Bodø og Alta. Det tas nå ut og erstattes med 8000 trailere på den samme strekningen hvert eneste år. Det er helt meningsløst. Og det som skal til, det er altså, og som regjeringen også har lagt opp til, og som ligger også i som det bør være tverrpolitisk mye enighet om, det er altså å gjøre noe med de finansielle insentivene, for det er dyrere å frakte til sjøs enn på land. Man må gjøre noe med infrastrukturen, sånn at man kobler land og sjø sammen, og her har man tatt allerede et viktig grep, mener vi, ved at kystdelen av Fiskeridepartementet er lagt inn i Samferdselsdepartementet, så land og sjø henger sammen. Og så må man gjøre noe med regelverket, slik at det ikke er mer krevende og strengere å transportere til sjøs enn gjennom for eksempel Oslofjordtunnelen. Ja. Hege Solbakken. Jeg vil skryte over det som ligger inne på at den skal fjerne den forskjellsbehandlingen. Miljøvennlig transport har jo vært negativt forskjellsbehandlet tidligere. Det er et punkt som går på at den skal få til en likebehandling. Det er kjempeviktig. Nærskipsfartsstrategien, den ligger jo der og ble lagt frem rett for valget. Ligger mye bra der. Men jeg vil oppfordre regjeringen, det er jo ikke dette ditt bord, men til å se en gang til på det med ekobonus. For det vil være et veldig effektivt tiltak som vil gjøre at du vil kunne løfte veldig mye trailer av, blant annet E39 veldig raskt. Ja, da følger vi opp med et spørsmål til. Det var der oppe. Ja, hei. Jeg heter Caroline Brun-Ellefsen, og jeg jobber med Novea, det norske vindkraft. Og unnskyld, jeg skal ha en spørsmål på engelsk. Ja, går det bra for panelet? Vi tar det i hvert fall, skal vi prøve å oversette det. Kom igjen. Ja, takk. So we think there's great opportunities for Norway to leverage on the excellent maritime expertise you have in the booming offshore wind sector. But we think that things needs to be done now because the competitive advantage Norway has will decrease as a lot of countries are investing heavily in offshore and South Sea construction. So it's a bit more a comment than a question, but I'm interested to know how you see the potential of developing an offshore wind industry here. Thank you. Det var et spørsmål om hvordan Norge kan bruke maritime næringers teknologi til å også påvirke og utvikle offshore vindteknologi, fordi at det haster, fordi at det er også mange andre land som er inne på det, men spørreren her mener at vi har et fortrinn nå som vi bør utnytte. Skal vi se, det var alle i panelet, det var Sturla Henriksen først. Ja, det var som jeg var inne på i innlegget mitt, så er vi altså en av verdens største på offshore energi, olje og gass. Veldig mye av den erfaringen, den kompetansen, mye av teknologien og driftskonseptene der er lett overførbare til offshore fornybar energi. Og på vindmøllesiden så ser vi jo store utbygginger nå i flere deler av verden, ikke minst i Europa, Nord-Europa. Så der er våre rederier godt posisjonert for det, og vi tror jo at dette er noe som kommer til å utvikle det. Vind, bølge, osmose, havstrømninger, tidevann. Og jeg har lyst til å legge til det også, 70% av kloden er jo dekket av hav. Og den offshore-teknologien som nå brukes til å få opp olje og gass, innebærer også at vi får tilgjengelighet på mineraler og metaller og ressurser på havbunnen som ikke tidligere har vært tilgjengelig. Så her er det mange, mange effekter som trekker i samme retning. Takk. Skal vi se, da fortsetter vi bare der, Hege Solbakken. Ja, Sturla har vært inne på mye. Dette har vært et understimulert område, og det er jo når vi ser hvor raskt industrien utvikler seg, så vil den kunne snu seg rundt, selvfølgelig. Men en kan ikke la det gå for lang tid før en får på plass sterkere stimuli. Det er sterke miljøer som står klare, og jeg tror industrien er veldig klar til å ta en internasjonal posisjon. Ja. Remi Eriksen? Ja, så vi har
1000 ingeniører som jobber med vind og vindteknologi hver eneste dag. Vi har klasseregler for vindinstallasjonsfartøy og for fartøy som betjener vindindustrien. Så vi har de standarder og regler som trengs for å bygge og være ledende der. Så vi jobber med det hver eneste dag og vil gjerne se mer på det området. Hadde du noen kommentar, Monica Melland? Nei, bare si at det går som en rød tråd, dette å satse på kunnskap, innovasjon, utvikling, og da er det svaret også på dette området, at det må vi bli enda bedre til, og samarbeide mellom offentlig og privat sektor er nødt til å bli mye bedre. Så det skal vi jobbe med. Takk, da var det et spørsmål der. Mitt navn er Knut Arnesen, jeg daglig leder i Maritim Forum Oslofjord. Det spørsmålet som jeg skulle stille, det har vært nevnt av flere allerede, og det går på logistikkutfordringen i forbindelse med nærskipsfart. Jeg vil kanskje flytte litt på det og si at dette er en total logistikkutfordring, hvor havnen er en veldig sentral plass i dette her. I og med at det har vært svart så vidt mye, så vil jeg bare spørre, er det noen ytterligere kommentarer til hvordan denne dugnadsinnsatsen mellom alle fra lasten forlater kontinentet til lasten mottas hos mottakeren i Norge, som vi bør fokusere på for å nettopp flytte gods i større grad fra land til sjø? Ja, det var altså et spørsmål igjen rundt nærlogistikken. Det handler om havner, og det handler om muligheten for å ikke bruke alle disse trailerne, men bruke skip i stedet, og hva som er nøkkelen til å få det til å gå bedre. Skal vi se da, Hege Solbakken? Altså, det er ikke tvil om at da, å gjøre det strategiske grepet, og flytte sjøtransporten over i Samferdselsdepartementet. Der sitter en statsråd som har erfaring fra sjølogistikk. Han har jo vært i Høg. Og da å se sjøtransport opp mot veitransport, og se på gevinstmulighetene ved investeringer på en sektor versus den andre, det vil bli veldig viktig. Og da må vi bare passe på at ikke det bare er bånd gass på vei, men at det blir bånd gass også på sjøtransportområdet. Det blir viktig at alle passer på. For det er så store gevinster å hente for samfunnet her, både når det gjelder kø, når det gjelder kostnader på veislitasje, og når det gjelder den totale belastningen som det er med ulykker og andre utslipp. Det som er viktig, som jeg var inne på, er jo dette med økobonus. Og så mener jeg at ordningene som skal stimulere havne, altså de må passe på å stimulere de havner som er fremoverlent, og som er villige til å kutte kostnader. For det er i havnene at det er en veldig stor kostnadsandel av kostnadene, omlasting og drift av havne. Der må en rett og slett satse på de som er villige til å lage vinn-vinn-situasjoner. Sturle Henriksen? Ja, vi kommer til å ha en kraftig transportvekst fremover, og man klarer ikke å asfaltere seg ut av de utfordringene man står overfor i transportpolitikken. Derfor har vi også ment at Nasjonal transportplan i utgangspunktet burde ha en tilnærming som en nasjonal logistikkplan, og se hvor går varestrømmene, hvor bor folk, og hvordan kan man bruke intermodalitet, altså ulike transportformer, mest mulig optimalt. Der er det et stort potensial for samarbeid mellom næringene og myndighetene. Og så ligger det, tror jeg, også noen ganske store utfordringer på den offentlige siden. Du har tre forvaltningsnivåer som har sin finger i dette, kommuner, fylker og staten. På området stat så er det jo ulike departementer som har sine porteføljer her. Nå ligger jo havner sånn sett fra denne regjeringen i Samferdselsdepartementet. Det er veldig bra. Men så er det jo finansministeren som sitter med veldig mange av virkemidlene for å få til finansielle insentiver som gjør at lasten går der hvor det er samfunnsøkonomisk og samfunnsmessig ønskelig. Miljøvernministeren burde jo ha en tung stake i dette, for det er den mest effektive transportformen. Det er bare en brøkdel av utslipp man har på fraktende konteiner på sjø. Og jeg tenker også at Monica Mæland som næringsminister vil ha en sterk interesse av at man har et logistikksystem som gjør at næringslivet har effektive distribusjonskanaler. Vi har et langt land med lang kystlinje, og vi er en halvøy hvor det aller, aller meste av transporten også kan og bør gå over havet. Takk. Da har jeg nok folk på listen her til at jeg tror at jeg må stenge den, så
jeg fortsetter, og jeg hører i hvert fall til Monica Mæland og til regjeringen at tverrfaglig samarbeid er ganske viktig her, for det er ganske mange forskjellige ting som henger sammen, og ikke bare på ditt departement, men på flere andre departement også, så det blir spennende å se hvordan dere klarer å få til det. Da var det et spørsmål bak, og du er fint hvis du kommer frem hit, du som skal stille. Kan du gjerne bruke denne mikrofonen, så hører vi deg. Hei alle sammen. Mitt navn Andreas Bergskaug. Jeg representerer Handelshøyskolen BI. Jeg shippingstudent, og kan benytte denne anledningen til å si at vi disse dager holder på med å ta kontakt med rederiforbunder og lignende for å skape et bedre samarbeid mellom studentene og næringslivet. Så jeg bare vil benytte anledningen til å si det. Og spørre om det noen spesielle tiltak dere har tenkt på for å kunne bidra til en mer, hvordan skal jeg si, spennende og spennende utvikling på det området. Det var en studentrepresentant, altså fremtidens arbeidstakere i shippingsektoren. Det noen som har noen kommentar? Ja, Monica Mæland? Nei, altså ikke noe annet enn at vi nødt til å se på kompetansen, vi nødt til å se på utdanningen, vi nødt til å se på den teoretiske delen, praktiske delen, og samarbeide mellom offentlig og privat. Og det skal vi gjøre enda bedre. Så dere studenter jo velkommen da, til å komme til oss og fortelle hvordan vi kan gjøre det. Dere har jo disse berømte skoene på, og kan hjelpe oss til å tenke enda bedre frem også. Så det er et uttalt mål at det skal vi gjøre noe med. Rem Eriksen. Kort kommentar. Jeg synes vi alle sammen har et ansvar i å snakke opp næringen og komme med de mange gode eksemplene, de teknologiskrittene som vi tar. Ikke bare snakke om teknologi i generelle former, men gi eksempel på konkrete løsninger og bidra til en positiv profilering av næringen. Hege Solbakken. Altså, det jo ikke tvil om at den næringen må ha de beste ordene, og da må vi også ha en god dialog med de beste ordene. Markom 2020 har jo vært et viktig program for å styrke utdanningsnivået på høyere nivå. Jeg vil bare også nevne her at Maritimt Forum har nå så vidt startet på et prosjekt der vi skal utvikle sammen med Oslo Shipping Cluster og Markom 2020 en digital samhandlingsarena. Så den skal jo, det kommer mer om den senere, men det kan bare nevne det. Det tror jeg blir en viktig arena for samhandling med studenter. Ja. Sturla Henriksen, kort kommentar også. Ja, når vi snakker om maritim kompetanse, så snakker vi om hele kompetansekjeden fra Petter Matros til Kari Professor. Og på den akademiske siden så er det jo slik at akkurat noen uker før finanskrisen slo inn i 2008, så lanserte vi Maritime Knowledge Hub. De fleste trodde at det ikke ville fly, men per i dag har vi altså over 20 professorater finansiert av næringen selv, to sentre, som innebærer at det er en tung satsing på dette. På det så håper vi også å få utviklet både postdoc-stipendiater og slik ting. Vi har også et maritim treningprogram som jo retter seg typisk til høyskolene og universitetene, og det er flere ganger kåret et av Norges beste treningprogrammer, og vi har noe sånt som ja, mellom 900 000 søkere til 20 plasser hvert eneste år, så det er veldig, der er det top notch. Så det er, og i tillegg så har vi opplevd godt samarbeid både med Handelshøyskolen, BI, NTNU og så videre, og det ønsker vi å videreutvikle. Høres ut som kanskje antall plasser kunne økes litt grann. Ja da. Men da slipper vi til et spørsmål til, det var deg. Ja, mitt navn Hildur Hornøyen, og jeg politiker og representerer Kristelig Folkeparti. Og jeg takker for interessante innlegg, og flere av dere har vært inne på tema klima og miljø. Og utslipp i luft har også vært tema. Så da lurer jeg på, hvilken strategi har man, og hvordan jobber man med dette med utslipp i vann? Vi har jo sett at verden har brukt fjorden våre og havområdene til avfallsplass. Og nå trenges det en formidabel opprydding. Og jeg lurer på hvilket ansvar tar rederinæringen for akkurat dette viktige arbeidet som står foran.
Ja, det var ansvaret rederinæringen og alle som ferdes på sjøen har for å ikke slippe ting ut i vannet og tro at det forsvinner. Det gjør det ikke, Sulla Henriksen. Ja, det, takk for det spørsmålet, fordi gir meg anledning til å fortelle litt om hva vi gjør. Vi har en veldig ambisiøs, eller høye ambisjoner på dette området. Vi har en nullvisjon, som vi kaller den. Altså, vi skal fra skipsfarten i en fremtid ikke ha skadelig utslipp, hverken til luft eller sjø. Det det som styrer vårt arbeid, og det jobber vi med her hjemme. Det jobber vi i tett samarbeid med norske myndigheter i internasjonale organer for å få til. Det, når det gjelder klimautslipp, CO2, så har vi et tungt arbeid på gang i IMO, hvor vi nå i ferd med å få på plass, og til dels har fått på plass, dels tekniske eller teknologiske krav til skip, hvordan de skal være designet for utslipp. Den andre kategorien, det operative krav, som altså innebærer krav til operasjon av skipene når det i drift. Og det tredje, som også et langt steg som vi jobber med, det å ha økonomiske insentiver i tillegg til de som ligger der i forhold til at du skal spare bunkers, men hvor man har diskutert om man skal ha et kvotesystem eller en såkalt levy eller avgiftssystem. Og det er ikke noe lite. Vi har måttet stikke brystkassen ganske langt frem, altså for å få det internasjonale rederinæringen til å være med på at det å få en selvpålagt avgift kan være et grep dersom vi ikke får ned utslippene på annen måte. Så har vi også, det var Rederiforbundet og norske myndigheter som tok initiativ til å fikk på plass etter hvert den såkalte Hong Kong-konvensjonen, første konvensjonen om resirkulering av skip. Rederiforbundet det eneste forbundet i verden som har sagt nei til hugging av skip i Bangladesh, med stor oppmerksomhet. Og vi jobber på disse områdene helt systematisk, fordi vi mener at det viktig, og moralsk, du trenger ikke noe mer begrunnelse enn det. Når det i tillegg slik at vi gjennom høye miljø- og kvalitetsstandarder også honorerer kvalitetsskipsfart, så har vi en sterk kombinasjon og en egeninteresse i dette. Takk skal du ha. Da tar jeg slipper til et spørsmål til. Det var der borte ved vinduet. Jeg heter Tommy Beck og kommer fra Nittedal Øyre. Jeg har et kort spørsmål til statsråden og til Rederiforbundet i forhold til beskatning av rederinæringen. Ønsker dere noen endringer der? Kan dere si litt mer om det? Ja, det var et kort spørsmål vedrørende beskatning av rederinæringen. Svaret på det nei. Det kan jeg ikke si noe mer om her. Vi har jo ikke samlet oss på vår første budsjettkonferanse enda, så det må vi få lov å gjøre. Jeg noterer meg de synspunkt som fremkommer både i pressen og helt sikkert ved personlig kontakt. Jeg skal forsøke å være næringens tillitsvalgte inn i regjeringen for gode rammevilkår, men utformingen av de, det må jeg nok si at det skal vi gjøre i kollegiet, og det er mange hensyn skal tas for det. Vet selvfølgelig representanten fra Nittedal Høyre. Noen andre i panelet som vil kommentere? Sturle Henriksen? Ja, det står jo i regjeringserklæringen at man skal videreføre rederiskattesystemet, og det er viktig, fordi det et system som konsistent med det man har i EU, som vår viktigste konkrete land, og en referanse for den politikken vi kan føre. Så her ønsker vi en videreføring av det systemet som man har i dag. Bare nevne det, altså poenget for oss ikke sånn sett nivå på skatten. Poenget at den skal være lik med våre konkurrentland, og det har vi i dag. Det vel både likhet og forutsigbarhet, går jeg ut fra, som teller deg. Noen av dere andre som vil kommentere? Nei, det går bra. Da tar vi et spørsmål til, skal vi se. Det var der. Ja. Den norske Veritas. Hvis det kommer en kommentar litt her rundt kunnskap og innovasjon, og prøve å være litt spesifikk i hva det faktisk det offentlige rolle kan være i det. Remi nevnte jo batteriferja Lavik-Oppedal og Brutra som den første LNG-ferja. En fellesnevn der at det var faktisk to norske ferja, og bestiller her det offentlige. Offentlige kan være, og jeg synes den batteriferja veldig visionært, det var jo Hordaland fylkeskommune som gikk inn for at en av tre ferger der skulle være nullutslippsferge. Og det faktisk en ypperlig mulighet for å ta i bruk norsk teknologi, men også skaffe praktisk erfaring med operasjon av den teknologien,
som vi senere kan ta ut fra det globale markedet. Så det egentlig en oppfordring til å fortsette med den typen tiltak for å faktisk få teknologi ut i realisert i virkeligheten. Så der kan offentlighet ta en rolle. Ja, det var en utfordring til både kanskje offentlig og privat som bestiller båter eller andre tjenester om å også ønske miljøvennlige løsninger og ikke bare at de som tilbyr løsningene skal finne på det selv. Så hva kan det offentlige bidra med der, både som bestiller og med rammebetingelser? Nei, altså det eksempelet som jeg nevnte her er jo at fylkeskommunen som er ansvarlig bestiller setter krav. Det kan kommunen gjøre, det kan det offentlige gjøre, og det bør man gjøre. Så det vi helt enige i, rett og slett. Hege Solbakken. Det er rett og slett ekstremt viktig. Myndighetene, både regionalt og nasjonalt, er en så stor innkjøper. Og det er jo ikke tvil om at den LNG-revolusjonen man har sett i Norge, den har vært drevet av at du har fått fram teknologistimulans gjennom offentlig anbud. Og nå håper vi det samme skjer med batteri. Så da må vi bare videreutvikle, og krav til miljøvennlig transport i anbudskriteriene, kjempeviktig fremover. Men også, som jeg var inne på, pass på å få inn igjen det miljøteknologiprogrammet. Den klynga som jobber veldig intenst med dette, er jo Marine Clean Tech, som rett og slett har vært med og stimulert til utvikling av blant annet den batteriferieprosjektet. Og denne type av stimulanser inn mot spissa klynge, det gir veldig rask effekt. Og så tenker jeg på bestillersiden. Tenk for all del livstidsperspektiv og ikke neste kvartalsregnskap. Ja, Remi Eriksen. Ja, jeg er selvfølgelig enig med min kollega her. Bare si det at hvis man reiser rundt omkring i verden også, så vil man se at Norge er faktisk et utstillingsvindu på mange teknologier, et av de områdene LNG, men vi har også selvfølgelig det som skjer på offshore og offshore supply, så er Norge et utstillingsvindu. Så vi må også tenke på det at det er ikke bare det vi gjør her som får betydning her, men det får også betydning utenfor Norge. Takk, da er det siste spørsmål, og det kan du der oppe, og når du har stilt det spørsmålet, så kan panelet også få lov å oppsummere, så vær så god først. Ja, Torke Lugland, styreleder i Jamskip. Hege, du nevnte at denne næringen har et image-problem. Remi, du snakker om at vi måtte få kompetanse inn i næringen. Det å få unge folk inn i næringen med image-problem, det er kanskje ikke det letteste. Mitt spørsmål er todelt. Næringsministeren, er du enig i at næringen har et image-problem? Og de tre andre, hva er det viktigste som kan gjøres fra politisk hold for å sikre kompetanse på fremtiden? Ja, da var vi inne på image til shipping og maritime næringer. Dere fikk hvert deres spørsmål vedrørende det. Hva kan, har du enig i at det er et problem? Og dere andre, hva kan vi gjøre med det? Og da kan vi kanskje begynne motsatt, selv om du fikk det siste spørsmålet. Så kan du begynne, og så fortsetter vi der. Og så kan dere også komme med avsluttende kommentarer. Vær så god, Remi Eriksen. Ja, altså imageproblem, vi har kanskje det, men jeg mener også at det er mange positive ting som vi må bli flinkere til å snakke om, og så må vi begynne tidlig, vi må begynne når folk begynner å tenke på hvilken retning de skal gå når det gjelder utdannelse, og hvilke segmenter og sektorer de ønsker å jobbe, så vi må satse på tidlig. Jeg nevnte at man må se på kompetanse hos lærere og skolebøker, enkle grep, men det er, som gjør at vi kan få en bedre profil og image på skipsfartsnæringen. Takk. Hege Solbakken. Altså det å sikre kompetanse, det handler jo både om å få tak i de beste hodene, og der har vi drevet et ganske omfattende rekrutteringsarbeid for maritim næring i mange år. Vi har fått en økning i antall personer på over 40% på 7 år, og du har fått en betydelig nivåhevning, og da arbeidet må selvfølgelig fortsette. Jeg kan for eksempel nevne Ocean Talent Camp, som var på Rådhusplassen i sommer, som hadde 10.000 engasjerte ungdomsskoleelever innom. Den viste frem hva næringen betyr på en veldig, veldig god måte. Så det er viktig. Vi jobber også spesifikt inn mot jenter, fordi vi kan ikke unnlate å ha 50% av hodene ute av næringen, og der har det vært et betydelig etterslep, for å si det mildt. Men det handler også om at vi må vise frem næringen og hva næringen betyr. En må ikke være tilfreds med å være inne i vår egen boble, men må faktisk vise frem hva det betyr for verdiskaping lokalt og nasjonalt. Og jeg mener jo at næringen hadde tjent på og gjort et omdømmearbeid for å gjøre nettopp dette. Takk. Ja, takk, Sturle Henriksen. Ja,
Ja, i den grad det et imageproblem, så tror jeg ikke det fordi at man har et dårlig image, men jeg tror det for lite utviklet kunnskap om hva denne næringen faktisk betyr. Det jo veldig alt for mange, sånn som meg, som går i dress og slips og sånn, som jobber i maritim næring, som vi synes jo ikke, vi blandes jo inn med resten av bybildet her, så man vet jo ikke at det noen av verdens største maritime aktører som vi rusler rundt med i det daglige her. Så et maritim kunnskapsløft utenfor maritim sektor tror jeg veldig viktig, for dette altså en av de mest vitale næringene vi har. Det den står, som jeg sa, sterkere enn kanskje noen gang, og de mulighetene som ligger foran oss helt fantastiske. Så ser vi at veldig mange av de beste nå søker seg til næringen. Det setter vi veldig stor pris på, og så må vi jobbe i hele den maritime verdikjeden når det gjelder kompetanse fra den sjøbaserte og helt opp til akademia. Så det en jobb som vi må gjøre, og vi må gjøre den i fellesskap, og jeg tenker også at både rederiene og de andre aktørene i det maritime miljøet må jobbe med dette. Bare for å ta et eksempel, altså, det aller meste av det som bygges av skip langs kysten i dag, det offshore-skip som bygges på oppdrag fra norske rederier. Hvert av de skipene helt typisk 80-90% av kontraktsverdien norske leverandører, og det typisk sånn at mellom 70 og 100 norske bedrifter leverer til hvert av disse skipene. Og de bedriftene de befinner seg over hele landet. Så hvis du hadde klart å legge en plotter på hvor det maritime miljøet, så vil du se at det aller meste av landet dekket, og som Hege var inne på, dette vår nest største næring etter olje- og gassvirksomheten, og en forutsetning for høsting av olje- og gassvirksomhet, fordi vi så avanserte i det segmentet. Takk. Da gir jeg siste ordet til Monica Mæland. Vær så god. Ja, dette med omdømme, det et spennende spørsmål, for her tror jeg faktisk det øynene som ser. Og hvis du spør meg, med mitt utgangspunkt fra Bergen, som kjenner maritime næringer på Vestlandet veldig godt, så har ikke det noe dårlig omdømme. Tvert imot, det hardt arbeidende, det en hardt arbeidende næring som utvikler seg, som spennende, som rekrutterer og som sysselsetter. Men jeg tror kanskje, hvis du ser det med litt andre, uten å fornærme noen, med litt andre briller på Aker Brygge eller sånn, så har det en annen svung. Så dette handler rett og slett om hvem du spør, så får du svar. Men jeg tenker at maritime næringer, i hvert fall på Vestlandet, jeg går ut fra våre andre steder i landet, nå skal jeg reise rundt, har godt omdømme, og så kan man alltid gjøre noe enda mer, særlig i rekrutteringsøyemed. Og det klart at i en sånn politisk skattedebatt om formuesskatt og sånn, så blir liksom de rike mot de fattige. Det ikke der jeg i hvert fall. Takk skal du ha. Da fikk vi den oppsummeringen, og da vil jeg bare takke panelet veldig mye for at dere stilte her i dag, og kanskje særlig til Monica Mæland igjen, som tar det på kort varsel, naturlig nok. Og så vil jeg minne dere om at vi har et nytt frokostmøte neste uke. Det 29. oktober, og det skal handle om noe veldig viktig, nemlig gjennomføringskraft. Og der skal vi få tre tidligere ministre fra de rødgrønne til å fortelle hvordan det skal gjøres. Så det blir spennende.